to madrigaler fra 1500-tallet. De andre om noen som elsket noen andre så høyt at de kunne dø for dem. I livet. Fra mors sang ved vogga til barnerim og sanger som vi lærer før vi knapt kan snakke. Videre i livet er sangen med oss både til hverdags og til fest. Vi feirer livet og sangen her i dag med et flergenerasjonskor. Bestående av Edvard Grieg guttekor, som er gutter i alderen 10-15 år, og Helgetun seniorkor, som er folk av 70 og oppover. Dette samarbeidet har vært skikkelig givende for begge kor. Vi har funnet sammen i sangen. Vi har satt sammen et program bestående. Det dere hørte først i dag var et utvalg norske og svenske og italienske sanger. Nå skal vi gå over på avdeling nummer 2, bestående av Bergensanger. Noen gode gamle, og andre helt nye. Her får vi også høre noen solister fra guttekoret. Vi er så heldige å ha med oss Heine Bugge på trekkspill, og dirigent er Håkon Mattis Brede.
Thank you.
Ute.